Jag får virulirut och hej sexigur. Kan jag invitera dig på en öl? Jag får virulirut och du ska få mer. Du ska få mer. Denne damma här är kåt och du renner som en foss. Kan jag invitera dig på en öl? Jag får virulirut, så du ska få med. Du ska få med. Jag får virulirut, så hej sexig öl. Kan jag invitera dig på en öl? Jag får virulirut, så du ska få med. Du kan ta på allesammen du ser. Denne dama her er kåt, og du renner som en foss. For at du dupper kukken sin i boss. For vi har alt vi trenger, trenger, trenger ikke penger. For pappa han betaler for oss. For vi skal ta, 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 den er som er meg glad. Ja, vi henter med på kokka i strand. For vi skal ta, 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 den er som er meg glad. Ja, vi henter med på kokka i strand. Ja, for vi ruller rundt, og hei sexy girl. Kan jeg invitere deg på en øl? Ja, for vi ruller rundt, og du skal få mer. Du skal få mer, mer. Vi ruller rundt, og hei, ses i grøn. Kan jeg invitere deg på en øl? Ja, for vi ruller rundt, og du skal få mer. Du